En godt opplært ninja kan slakte ned og partere 24 reinsdyr på et kvarter. Stupid shit, that was your super score. 24 reinsdyr på et kvarter. 24 reinsdyr på et kvarter. Og da kan du selv regne hvor mye det blir i menn. Skal du stille den av nu? Skal jeg kjøre den lenger? Mens du kjører denne kjappen, så langt opp i ræva som det bare går. Så langt opp i ræva som det bare går. Så langt opp i ræva som det bare går. Og en blind fiende, det er som en høne uten hode. Det kan du ringe etter, sparske i ræva, løgge, klipp i ørene, gjør hva du vil med, eller rett og slett bare. Hvis du vil unngå konfrontasjon, så er det bare ta drosje hjem. Beregne vindretninga. Og blåse midt i ansiktet på fienden.